Takk, president. Jeg har heller ikke sjekket protokollene fra historien til Stortinget, men jeg tror foregående taler har helt rett i sin historiebeskrivelse av dette grunnlovsforslagets bakgrunn og varierende støtte opp gjennom tiden. Odelsloven er en av våre aller eldste lover, og den har uten tvil vært viktig både historisk og kulturelt. Loven har sikret og regulert generasjonsskiftene i landbruket på en forutsigbar måte i hundrevis av år. Og den har sikret bondestanden mot dansk adel under dansketiden, og mot myndighetsmisbruk generelt. Derfor fikk odelsretten et særskilt vern i Grunnloven av 1814. Jeg synes saksordfører ga en veldig god beskrivelse av historien. Men en historiebeskrivelse er jo å se bakover. Som lovgiver skal vi se framover. Og du skal ikke besøke veldig mange gårdbrukere, president, og stille kanskje det vanskeligste spørsmålet de får. Før så var det naturlig å stille spørsmål rundt generasjonsskiftet. Når har du tenkt å overdra gården? Det er ikke spørsmålet i dag. Spørsmålet er heller, vet du hvem som vil overta gården? Det er det vanskeligste spørsmålet. Og det kan du stille i Hallingdal, i Gudbrandsdalen, i Numedal, i Setesdalen, i flatbygdene, overalt hvor det er landbruk. Så er det alt for mange gårdbrukere i dag som ikke kan svare på hvem av sine barn som ønsker å overta. Det er en utfordring. Det er realiteten. Det er også et bakteppe for denne diskusjonen som er viktig. Og landbruket har vist at den består av landets mest arbeidsføre menn og kvinner. Det viser produktivitetsutviklingen, som flere har vært inne på. Det er det ingen tvil om. Dette er folk som er genuint opptatt av den næringen de er en del av, og som leverer resultater både for seg selv naturligvis, men også for samfunnet i kraft av produksjon av mat med høy kvalitet. Så er det også slik at den produktivitetsveksten skyldes jo at det er investert store summer både av familien, av eieren selv og av samfunnets side over statsbudsjettet i produksjoner som strekker seg langt utover det som er en enkel eiers eiertid. Det strekker seg inn og får betydning også for neste generasjon eiere på den gården. Derfor er det jo viktig for eieren og for samfunnet å legge til rette for at den som skal overta gården videre, er den best motiverte og forhåpentligvis også best kvalifiserte. Ikke knyttet til alder og fødselsrekkefølge, president, slik som denne loven er grunnlovsfestet til å gjøre. Landbruket står overfor nye og grunnleggende utfordringer i dag, som odelsloven ikke klarer å ivareta. Det er ikke lenger nødvendig å beskytte næringen mot danske grever, og det er heller ikke behov for å regulere yrkesvalget for den eldste i søskenflokken på norske gårdsbruk. Og president, jeg ble veldig inspirert av representanten Kolberg som snakket om norsk eierskap. Veldig glad for det. Men så trenger vi ikke å lese mer enn i dagens aviser om at det samme partiet til representanten Kolberg opprettholder det som er den største diskvalifikasjonen for norsk eierskap med sin vedvarende kamp mot å endre og avvikle formuesskatten, som diskriminerer norsk lokalt eierskap og favoriserer utenlandsk eierskap. Det synes jeg ble en veldig pussig argumentasjon, president. Vi vet at det er mange unge jenter og gutter som både har interesse, motivasjon og kompetanse til å starte i landbruket, men som kanskje er lenger ut i odelsrekkefølgen, eller ikke har odelsrett i det hele tatt. Deres vei inn i landbruket
selv om de søker på all verdens landbruksutdanning, er like lang. For det finnes alt for mange skranker for å gi dem mulighet til å komme inn i en næring fordi det ikke er eiendommer til salgs. Et vitalt landbruk som skal møte fremtiden må åpnes opp i større grad for de som ikke er eldst i søskenflokken. Tiden er inne for en grundig gjennomgang av odelsloven for å legge forholdene bedre til rette for at interesserte ungdommer kan komme inn i næringen. Jeg mener at det første naturlige skritt vil være å fjerne grunnlovsvernet. Så lenge odelsretten er fullstendig fastlåst på denne måten, er det i praksis ikke mulig å foreta endringer eller tilpasninger som landbruket har behov for i dag. Grunnlovsvernet stanser enhver bred vurdering av loven. Det er jo også interessant, at Statens landbruksforvaltning har uttalt at, sitat, det ikke eksisterer noen argumenter for å beholde odelsretten som er så tungtveiende at det er formålstjenlig å videreføre rettsinstituttet. Statens landbruksforvaltning anbefaler derfor at odelsretten avskaffes, skriver de. Statens landbruksforvaltning er nasjonal fagmyndighet for odelsloven. Jeg synes det er påfallende at det er så få som vektlegger nåværende eier i diskusjonen om odelsloven. Er det ikke mer naturlig at selger av en landbrukseiendom skal ha større innflytelse over hvem som overtar gården, enn at eldste gutt eller jente i barneflokken har en grunnlovsfestet rettighet til det samme? Vi må stole mer på nåværende eier, for han eller hun har nesten uten unntak en meget sterk egeninteresse i å overdra gården videre til den best egnede. Denne interessen for gårdens videre utvikling er også viktig for landbrukets totale utvikling. En gjennomgang av loven ut fra om den fremmer eller hemmer en ønsket utvikling i næringen, behøver slett ikke ende med en konklusjon om at odelsretten skal avvikles som sådan. Men så lenge odelsretten er grunnlovsfestet, blir en slik gjennomgang nesten bortkastet, fordi grunnlovsvernet i svært liten grad gir handlingsrom for endringer i den eksisterende loven. Takk, president.